Ja, du, jeg har jobbet som konsulent i ca. 5 år. Jeg jobber med innsiktsløsninger og dataanalyse. Og ofte så møter jeg kunder som er i ferd med å ta i bruk innsiktsverktøy, som for eksempel Power BI. Jeg hjelper dem på veien videre med dette. Og det betyr at en av mine oppgaver ikke bare er å lage rapporter, instrumentspor og presentasjoner, men også veilede forskjellige folk hos kundene som skal gjøre dette selv. Og egentlig så er forskjellen mellom disse tre her, den er åpenbar og helt opplagt. Jeg skal snakke nå i 10 minutter om selvfølgeligheter. Og likevel da, så opplever jeg til stadighet at vi klarer å rote dette her til. Så hva er det som skjer? Okay. Det jeg ofte møter, det er rapporter og presentasjoner som egentlig er masse visualiseringer slengt utover et lerret. Så skal jeg være ærlig og si det at en del av disse her, de har jeg laget selv en gang i tiden. Og hvorfor er det sånn? Jo, en veldig god måte, en veldig enkel måte å starte et analysearbeid, kanskje den intuitive måten, men det er jo nettopp det å slenge opp masse forskjellige visualiseringer, for du har lyst til å utforske dataene, finne ut hva er det vi har her, hvordan ser dette ut, hvordan fungerer ting, hvilke sammenhenger kan vi oppdage. Men selv om dette er en god måte å starte et innsiktsarbeid på, så er det ikke en god måte å presentere innsikt. Så la oss snakke litt om hvilke ulike formater vi bruker når vi skal presentere, eller når vi skal analysere innsikt, og analysere data og presentere innsikt. Så la oss starte med instrumentbordet. Og da har jeg lyst til at du skal se for deg dashbordet i en bil. Det viser tilstandsindikatorer som fart, rekkevidde, temperatur og så videre. Forskjellige indikatorer som skal hjelpe sjåføren til å ta gode eller riktige beslutninger underveis. Og så dukker det opp ulike varsler dersom noe er alvorlig galt. For eksempel hvis det er lekkasje på bremsesystemet eller mangler lavt oljetrykk og sånne ting. Mer avanserte kjøretøy, eller fartøy eller farkoster, har som regel mer avanserte instrumentbord. Og de mest avanserte de finner vi i industrien i form av kontrollrom. Ofte så viser disse instrumentene en blanding av sanntidsinformasjon og historiske verdier, og da er de historiske verdiene, de er der for referanse, sånn at du skal vite hvor er vi nå i forhold til hvor vi var tidligere. Mange, eller kanskje til og med de fleste av indikatorene i et instrumentbord, de er som regel usynlige og dukker bare opp hvis det oppstår avvik. Felles for mye av det du finner i et instrumentbord, det er at du må forstå både faget og instrumentbordet i seg selv for å kunne bruke det. Det inneholder stort sett bare visualisering av data, minimalt med forklaringer. Det er egentlig ikke et problem, fordi at sluttbruker er en fagekspert og forstår både fagfeltet og har fått god opplæring i bruk av instrumentbordet. La oss se på rapporter. Og her er det nemlig et veldig stort spenn. Rapportene er først og fremst arbeidsplattformen til en dataanalytiker. Man bruker den til å gjøre regelmessige oppslag, dybdeanalyser, ad hoc-analyser, men rapporten er også en selvbetjeningsløsning for innsikt. Den brukes gjerne også til å distribuere innsikt til ulike interessegrupper. I likhet med instrumentbordet så er en viss forkunnskap eller en viss fagkunnskap, domenekunnskap, er viktig for å kunne bruke det. Men metode, analyse, funn, det må forklares med tekst. Vi har mindre kontroll på hvem som er sluttbruker,
og hvordan dette produktet vil bli brukt til slutt. Jeg liker å si det at analysen, funnene og så videre må forklares slik at det er lett å ta i bruk rapporten for en nykommer. Enten jeg som utvikler blir erstattet av en fersking, eller det er en fersking som skal inn og ta i bruk rapporten min. Ok, presentasjoner. Nå skal jeg komme med en liten presisering her. Når jeg snakker om presentasjoner her, så snakker jeg om det jeg nettopp nå står og gjør. Jeg holder en presentasjon, noe som er laget i for eksempel PowerPoint. Jeg snakker ikke om datapresentasjoner generelt. En presentasjon tar utgangspunkt i et problem, et behov eller et mål. Formålet med presentasjon, det er å formidle innsikt, veilede og eller overbevise. Den henvender seg til en sammensatt målgruppe med ulik faglig forståelse og ulik tilnærming til det som presenteres. Det betyr at funn må presenteres og forklares ett om gangen, og helst med bruk av få, men klare farger. Det må gjøres pedagogisk, rett og slett. Derimot så er det ikke nødvendig å vise alle detaljene i metoden du har brukt, eller analysen, alle de små viktige trinnene kan du faktisk hoppe over. Det viktige, det er at resultatene må tolkes og forklares av den som presenterer det, slik at du skaper en sammenhengende fortelling for tilhørerne, som kan se på. Ja. Ser jeg at jeg har hatt litt uflaks her, for det neste bildet det er helt svart. Men jeg skulle egentlig bare gi en oppsummering, så det er jo fint. Så instrumentbordet, det er laget for eksperter. Det skal inneholde visualiseringer, varsler, minimalt med tekst. Det skal ha en begrenset brukergruppe også. Den er laget for å vise sanntidsinformasjon. Rapporten, det er en arbeidsplattform, et arbeidsverktøy som brukes av mange, og det er viktig at ting er forklart godt. Mens presentasjonen, den skal være pedagogisk og lett å forstå for mange. Men det så avslutter jeg og sier takk for meg.